Tåren Trille, du snakker med Eddie. Ja, hei. Har jeg kommet til Tåren Trille AS, profesjonelle trøstere døgnet rundt? Det stemmer. Tåren Trille AS er trøstekompani som trøster deg for et mindre beløp i minuttet. Er det du eller nære relasjoner som trenger trøst i dag? Det er vel egentlig meg, må jeg innrømme. Og hva heter så den triste? Den triste? Hva heter så den triste? Ja, Bjarte heter jeg. Eller kan jeg være anonym? Det kan du være, Bjarte. Hva er pseudonymet ditt? Bjarne. Bjarne, okay. Bjarne, ja. Hva er det vi trenger trøst til i dag? Du, bare kall meg Bjarte, du. Da gjør vi det, Bjarte. Så det er Bjarte som er både ditt navn og ditt pseudonym i dag. Ja, ja vel. Og først av alt, du trenger ikke være fløv over at du er trist og lei. Det kan skje med alle fra Jørgen Hattemaker til kongen av Salomon. Hva er du trist for i dag? Det er bare liksom det at jeg føler meg litt sånn ensom noen ganger. Aha. Og så er jeg jo litt usikker på det karrierevalget mitt. Det er jo bare tull hele dagen. Bare tull og ball og klapp og babb hele dagen lang. Aha, jeg forstår, ja vel. Jeg hadde jo egentlig lyst til å bli jagerpilot. Akkurat, jagerpilot hadde du lyst til å bli, men det er for sent, og nå er det bare tull og ball og klapp og babb hele dagen lang, ikke sant? Ja. Det du skal gjøre nå, Bjarte, vet du hva det er? Nei. Du skal ta til å legge hodet ditt i fanget mitt. Kom igjen, legg hodet i fanget mitt. Ja, over telefonen? Over telefonen, legg hodet i fanget mitt. Ok. Nå legger hodet ditt i fanget mitt. Kjenner du hvor deilig det er å kjenne kroppsvarme fra et menneske? Kjenner du det? Du kjenner det. Nå stryker jeg hånda mi over hodet ditt, Bjarte. Kjenner du det? Ja, litt kanskje. Lukk øynene, Bjarte. Lukk øynene. Jeg stryker hånda over hodet ditt. Stryker. Kan du kjenne det? Så godt. Så godt. Jeg blåser litt på håret ditt. Stryker, blåser. Slapp av. Ok, Bjarte, da er du klar. På en så lar vi tårene trille. Er du klar til å la tårene trille? Ja. Tre, to, en, la tårene trille. Tårene trille, Bjartemann. Trill. Tårene trille. Tårene trille. Og nå skal du glemme den dumme drømmen din om å bli jagerpilot. Tårene trille. Innser du det, Bjartemann? La tårene trille. Tårene trille. Ja, jeg kommer aldri til å bli jagerpilot. Tårene trille. Tårene trille ferdig. Kjempebra. Nå kan du snyte deg, Bjartemann. Føler du deg bedre nå, Bjarte? Ja. Nå har jeg tenkt meg det. Du lå Tåren Trille med Eddie. Takk for at du benyttet av tjenesten. Men søk ned siden vår, tårentrille.org, og benytt vårt evalueringsskjema. Ja, tusen takk. Tåren Trille, takk for samtalen. Jo, selv takk.